Guds utvalgte folk, utvalgt til hva? Jeg har jo opp igjennom hele min oppvekst, så har jeg hørt at jødene er Guds utvalgte folk. Men så spør jeg folk, ja, men hva er de utvalgt til? Og det er det ikke så mange som har tenkt på. For hvis du er utvalgt, så må du være utvalgt til noe. Med en hensikt. Og er det sånn da at Gud elsker jøder mer enn han elsker araber eller nordmenn? Er det sånn? Hvorfor har de en spesiell plass i Guds og våre hjerter? Er jødene mer moralske eller bedre mennesker siden Gud har utvalgt de? Er de mer hengivende til Gud enn andre? Hva er bakgrunnen for at jødene på en måte har blitt av Guds utvalgte folk og har en sånn spesiell plass? Og jeg tror bakgrunnen kan oppsummeres veldig enkelt. Vi kan si at grunnen til at jødene har en spesiell plass i våre hjerter, det er på grunn av deres rolle som Gud har kalt dem til. Og den som har lest bibelhistorien, og det har jeg en mistanke om at det finnes en og annen som har gjort her, den som har lest gjennom Bibelen, og for så vidt også historien etterpå, når Bibelen setter punktum, de har jo fått med seg at jødene på ingen måte kan sies å være mer hengivende til Gud, mer moralske enn andre folk. Igjen og igjen leser vi, når vi leser i det gamle testamentet, hvordan de offret på haugene til andre guder og så videre. Guds utvalgte folk. Så hva handler det her om? Altså, støtten til Israel er jo basert på to viktige forhold når vi tenker Bibelen. Det ene er Guds løfter og hans utvelgelse, og det andre er profetiene. To veldig viktige sider av det. Så kan vi selvfølgelig legge til altså, historiske rettigheter og alt mulig sånn, men når det gjelder teologi, så handler det om Guds løfter og Guds utvelgelse og profetiene. Og det er jo sånn at Gud, han kaller og utruster enkeltmennesker til bestemte oppgaver. Og det har han altså også gjort med et folk til bestemte oppgaver, til en bestemt plass. Han har utvalgt en enkel nasjon til å ha en helt spesiell plass og rolle, og det kommer jeg tilbake til. Ganske grundig, tror jeg. Men nettopp på grunn av sin rolle for Gud, så har Israel og jødene blitt gjenstand for en ekstremt urettferdig behandling. Hvis vi tenker menneskelig, så er det mye vi ikke skjønner. Hvorfor dette lille folket har vært gjennom så mye? Også i dag, ikke sant? Mediedekning, politiske krav som kommer til Midtøstens eneste demokrati, som burde fått full backing. Jeg tror det har med Israels plass og rolle i Guds kall å gjøre. For den Gud har utvalgt, den Gud har gitt et kall, vil møte motstand. Menigheten møter også motstand. Ikke sant? Vi som er kalt av han til å være hans legeme på jord, vi møter motstand. Og hvis du spør kristne rundt omkring i verden, de aller fleste kristne, altså flertallet av de troende, blir jo forfulgt. Vi lever i en fredelig plett og blir litt fornærmet hvis en eller annen politiker sier noe dumt på TV. Ikke sant? Det er ikke forfølgelse. Det er jo bare det at noen sier noe dumt. Og så blir vi litt gretten av det. Men vi vil merke, ettersom enden nærmer seg, at det presset mot menigheten, og vi kjenner jo lukta allerede, det presset mot menigheten kommer til å bli sterkere og sterkere. Fordi den Gud har utvalgt vil oppleve forfølgelse og vanskeligheter. Det er en del av det som kommer til å skje, fordi det er en åndskamp, ikke sant? Det pågår en kamp. Og der har vi som kristne en rolle, men der har også jødene en plass i den åndskampen. Allerede i Bibelen så leser vi jo hvordan jødene blir forsøkt utrydda som folk.
Og vi vet jo hvordan det har vært senere også. Under 2. verdenskrig, de lyktes ikke å utrydde jødene som folk, men 1/3 tok de livet av. 6 millioner. Cirka 1/3 av antall jøder som fantes på den tida. Og vi begynner nå å nærme oss sånn at det er snart like mange jøder som det var før 2. verdenskrig. Så lang tid har det tatt. 6 millioner av de beste. Det har vært en høy pris å være Guds utvalgte folk. Det har hatt en høy pris. Og når vi ser denne kampanjen som er uforståelig med våre øyne da, menneskelig sett, hvor noen bruker våpen og raketter og granater og brandbomber, andre bruker ord og politiske krav, boykottkampanjer. Og hvis vi kjenner dagens Israel, og ikke minst den historiske rett som jødene har til landet, så er den kampanjen uforståelig. Den blir bare forståelig hvis vi tenker at det er en åndelig kamp som pågår. Det er da vi skjønner hva dette handler om. En åndskamp. På en av våre turer til Israel så møtte vi... Det var litt tilfeldig at vi møtte en professor. Det er jo ingenting som er tilfeldig egentlig, men jeg vil si det sånn likevel. Vi møtte en professor ved universitetet i Jerusalem. Og grunnen til at vi ble stående og pratet med han, det var rett og slett for vi stoppet en mann på gata og skulle spørre om veien. Og så viste det seg at det var altså en av professorene ved universitetet, og vi ble stående der en time og to og pratet med han. Veldig interessant. Og han begynte da å snakke om det her med at jødene var utvalgt. Og da sa han det. Mange misforstår, og så tror de at vi tenker om oss selv, at vi er utvalgt til fordeler, sa han. Det er feil. Vi er utvalgt til ansvar. Vi er utvalgt til ansvar. Vi har et kall og et ansvar for den verden som vi er i. En fantastisk tanke. I Zakaria 2:12 så omtales Israel som Guds øyensten. Og det er altså ikke fordi Gud elsker jødene mer enn han elsker andre mennesker, men det er på grunn av deres rolle. Og Bibelen viser oss hvordan dette folket oppstår som på grunnlag av et kall fra Gud til Abraham. Og det her er egentlig ganske viktig. For hvis Abraham ikke hadde reist på det kallet, ikke sant? Han sa nei takk, og så ble han værende i Ur i Kaldea, så hadde han jo fortsatt vært en kaldeer, eller kaldenser, eller hva det heter. Det hadde jo ikke vært noe annet folk. Han hadde vært en del av det folk han var. Så når Gud kaller Abraham ut, så etablerer egentlig Gud det folket. Så det er ikke sånn at Gud har utvalgt et eksisterende folk på en måte, men han har etablert det folket som skulle være hans utvalgte folk. Når han kaller Abraham ut fra Ur i Kaldea og gir de en spesiell rolle i Guds frelsesplan. Og så sier jo Jesus da i Johannes 4:22 at frelsen kommer fra jødene, sier han. Frelsen kommer fra jødene. Og nå betyr jo ikke det at frelsen på en måte er en gave fra det jødiske folket til oss andre, at jødene kommer med frelsespakken til deg, og så vær så god. Det er jo ikke det Bibelen og Jesus mener. Men jødene har en helt spesiell plass og rolle i den frelsesplan som Gud har. Og den som kjenner det gamle testamentet vet at gjennom hele det gamle testamentet så er det jo en sånn tråd om hvordan jødene har en helt spesiell rolle og skal frambringe Messias der fremme. Den kommende frelser, Messias, skal jo være Davids ett, ikke sant? Skal være jøde av Davids ett. Og for noen år siden så hadde jeg kontakt med en baptist fra USA, som før han møtte Jesus og ble evangelist,
så hadde han vært et aktivt medlem av Ku Klux Klan. Så det kan du jo tenke deg var en overgang for han. Men han fortalte om frelsen, og da sa han det at frelsen for han ble et møte med jøden Jesus. Og kanskje var det ekstra viktig at han møtte jøden han, med den bakgrunnen han hadde. Jøden Jesus møtte han, og fikk et helt nytt forhold, ikke bare til Gud, men også til det jødiske folk, til Guds utvalgte folk. Så jødene, de er utvalgt til å medvirke i Guds store frelsesplan. Derfor vil det å velsigne Israel og jødene, det vil også være å velsigne Guds plan. Og det er å, når vi velsigner Guds folk, så velsigner vi egentlig Guds plan for denne verden. For de har en rolle i nettopp det. Og det står i 1. Mosebok 12,3, så står det at «Jeg vil velsigne dem som velsigner deg, og jeg skal forbanne den som forbanner deg, og i deg skal alle slekter på jorden bli velsignet». Så vår støtte og vår velsignelse av Israel handler derfor i bunn og grunn om vårt forhold til Guds plan. Så vi kan takke jødene for vår frelse. Dette kommer jeg tilbake til. Og skal si hvordan etter pausen. Så etter pizzaen så blir det mer om dette. Hvilken rolle jødene har i frelsen, i vår frelse. Også kalt jødenes prestetjeneste for oss. Så det var det første de har utvalgt til å bringe frelse. Det andre er at jødene er utvalgt til, eller betrodd Guds ord, står det i Romerbrevet 3:2. De er betrodd Guds ord. Det er jødene som har gitt oss Guds ord. De som har skrevet Bibelen for oss. Både det gamle og det nye testamentet var jøder. Og ingen har hatt et sånt forhold. Du kan si at jeg er glad for at ikke det er dagens bibeloversettere som hadde den oppgaven opp igjennom generasjonene. For jeg synes det er litt av hvert der. Jeg skal ikke si noe mer, Olav. Men jødene hadde jo et helt spesielt forhold til Guds ord. Og det her var jo samvittighetsfullt skrevet med hånd før boktrykkerkunsten, flere tusen år før boktrykkerkunsten, ikke sant? Som kom i år 1500 et eller annet. Mens de satt jo og skrev tusen år før, ikke sant? Før Kristus. Og det de gjorde, jeg vet ikke om dere er klar over det, men når de her skriftlærde, de har jo fått et litt sånn dårlig rykte på seg i det nye testamentet, men det var samvittighetsfulle troende jøder. Og det de gjorde, det var at de skrev jo av originalmanuskriptet da i utgangspunktet, så skrev de ned en kopi. Når de hadde gjort det, så gikk de tilbake, og så telte de antall A-er i det manuskriptet de hadde kopiert. Hvis det stemte med antall A-er i originalen, så gikk de videre til antall B-er, antall C-er, D-er, og så selvfølgelig da gjennom det hebraiske alfabetet, ikke det norske. Hvis, og der er det jo noen tødler, og det er litt forskjellige sånne ting, alt det her ble telt. Det skulle stemme. For det var jo Guds ord. Hvis det var en feil de hadde gjort, så brant de hele manuskriptet. Så var det å begynne på nytt å skrive. Sånn bevarte de Guds ord. Og derfor kan vi være så trygge på at det vi har i boka, det er det Guds ord som ble gitt originalt. Fordi jødene tok vare på det for oss. De ble betrodd Guds ord. Så vi kan takke jødene for at vi har Guds ord. Så vet vi at jødene også har en helt spesiell rolle i endetida. Leser om blant annet i Matteus 24, om hvordan når nasjonen blomstrer igjen, så vet vi at tida nærmer seg. Og lenge så det jo ut som om at jødene ikke skulle få tilbake sitt land. Og de fleste kristne trodde jo at det skulle forstås annerledes, og at ikke jødene skulle vende tilbake igjen til Israel. De trodde jo det før Første verdenskrig, og at det var annerledes med det. Og de fikk jo landet sitt likevel.
Nå er det sånn at mye ligger foran Israel og jødene. Mye godt ligger foran, men også mye vondt ligger foran. Når vi leser om det som skal skje i endetida. Men Gud vil på en spesiell måte være med sitt utvalgte folk. Det har han vært, og det vil han være. Så de har en spesiell rolle i endetida. Og gjennom Abrahams ett, jødene, så skal også folkeslagene bli velsignet, står det. Første Mosebok 12,3 sier det, at alle jordens slekter skal bli velsignet. Og den største og beste velsignelsen er selvfølgelig frelsen. Det er jo det, er jo det viktigste, selvfølgelig. Men på veldig mange andre områder så velsigner jo også jødene den verden som vi lever i. Det er jo de som har utviklet vanningsopplegg for dyrking av mat i ørken, for eksempel. Israel er jo det eneste stedet hvor ørken blir mindre, fordi de har utviklet vanning. Det er 3-5 dråper i timen de bruker for å dyrke i ørken. Sånn dryppvanningsteknikk. Helt nytt sykehusdyr, for eksempel. Det kommer jo veldig mye av det kommer fra Israel. Hjertestarter og høyteknologisk utstyr for operasjoner. Og sikkert mange av dere som har blitt behandlet med utstyr og medisiner som har sitt utgangspunkt i jøders arbeid, eller fra Israel. Medisiner, kurer mot kreft, Parkinson, Alzheimers og så videre. Mye av den forskningen og de medisiner som i dag brukes har sitt utgangspunkt i jødiske forskere. Hvordan skal få ferskvann i områder hvor de har en smule mindre vann enn de har i Øygarden? De her bildene fra Bibelen om vann, vet du, de skjønner vi ikke helt, vi som er nordmenn, for at vi har ikke noe problem med vannet, men når du bor nede i Midtøsten, så skjønner du at dette er viktige saker. Og hvordan de har utviklet avsaltningsteknikk for å kunne få drikkevann og ferskvann av saltvann. Og jeg trodde jo det var eventyr når de kom og fortalte at de hadde klart å utvinne vann av luft. Jeg er jo klar over at det er luftfuktighet og sånn, men at du kunne gjøre det på en sånn skala at det faktisk går an å få mengder drikkevann ut av luft i tørre områder. Det er jo helt utrolig. Det driver de med. 80% forresten av vannet i Israel blir gjenvunnet. Så når Olav tok seg en dusj på hotellet i Galilea, eller hvor vi var, så brukte de det vannet om igjen. Ja, det ble brukt i gjødsling. Det blomstret veldig godt etterpå. Det neste land, altså på lista over land som resirkulerer mest av vannet sitt, så er det Israel som topper med 80%. Neste land bruker 20% om igjen. Jeg tror det er Spania. Som bruker bare 20%. Og det er liksom nummer to på lista. Så da ser du hvilken divisjon de opererer i. Og Israels fiende får jo også del i dette. Israel har bygget opp et avsaltningsanlegg på Gaza, for eksempel. For å gi palestinaraberne der drikkevann. Og de gangene du har hørt på nyhetene at Israel har kuttet strømforsyninger til Gaza, så er det på grunn av raketter som har truffet ledningene. Så da går de ut og reparerer de mens det hagler raketter rundt. Det er ikke sikkert jeg hadde gjort, men de gjør. Så de velsigner også sine naboer. Og nå, når de er i gang med å bygge tilførsel av vann til Dødehavet, så har de gjort en avtale med Jordan at halvparten av vannet skal avsaltes, og så skal det ferskvannet sendes til Jordan, og så putter de det saltet som da blir til overs inn i det vannet som skal inn i Dødehavet for å gjenopprette balansen der. For der er det litt sånn ubalanse for tiden, som dere kanskje har hørt om. Men i alle fall, alle slekter på jorden skal velsignes av det de holder på med, det er jo det vi ser. Og jeg synes jo det er spesielt også nå i disse tider, hvor det vi ganske tidlig under koronapandemien fikk høre at munnbind som de nå holder på å utvikle og forske på, de ikke bare beskytter, men de dreper virus som de har utviklet. Men det er ikke fullskala produksjon enda.
Men de har funnet på et eller annet mystisk som gjør at det dreper virus. Og så har de jo nå i det siste også funnet behandlingsmåte for de som har korona. Medisiner som gis på alvorlig syke pasienter som har blitt utskrevet etter 3 til 5 dager. Og så vil de boykotte Israel i Viken fylkeskommune. Det har de nettopp bestemt. Og Bergen også, ja. Ja, lykke til, sier jeg. Ja, jeg tror ikke de klarer det engang. De tenker på appelsiner, vet du. Altså, vi skal boykotte Jaffa-appelsiner. Nå er det sånn at Jaffa-appelsiner, de dyrker stort sett i andre land, for at det er for dyrt nå å dyrke Jaffa-appelsiner i Israel, på grunn av lønningene er så høye, så en del av de dyrkes i Sør-Afrika, og det er flere andre land som dyrker Jaffa-appelsinene nå. Så hvis de boykotter de, så... Ja, det betyr ikke så veldig mye den store sammenhengen for Israel, men det kommer til å bety mye for oss. Og hvis Israel boykotter oss, så er det vi som taper også økonomisk på det, fordi at Israel importerer mer enn vi importerer fra Israel. Så det er vi som kommer dårlig ut av en sånn handelskrig, hvis det skulle være det. Men poenget, her var et sidespor, poenget var det at de velsigner verden. Vi blir velsignet gjennom det jødiske folk. Og så slipper vi ikke helt taket på hvorfor jødene er Guds utvalgte folk. Det står i 5. Mosebok 7, så står det i vers 6-8. For et hellig folk er du for Herren din Gud. Dei har Herren din Gud utvalgt for at du skal være hans eiendomsfolk framfor alle folkeslag på jordens overflate. Ikke fordi dere var større enn andre folk, var det at Herren hadde dere kjær og utvalgte dere, for dere var de minste av alle folk. Men fordi han elsker dere, og fordi han ville holde den ed han hadde sverget deres fedre, har Herren ført dere ut med mektig hånd og løst dere ut fra trellehuset fra Egyptakongen Faraos hånd. Dette er jo da etter tilbakevendelsen fra Egypt. Og det er jo sånn at uansett hvem Gud hadde utvalgt, om han hadde utvalgt svenskene for eksempel, så hadde vi vel lurt på hvorfor i all verden utvalgte du det folket? Ikke sant? Og det er jo det folk spør om. Hvorfor i all verden det folket der? Sånn hadde vi vel spurt nesten uansett hvordan. Og hvorfor? Nå er det sånn at Gud er suveren. Han velger den han vil. Og så er det også sånn at han behøver ikke stå til rette for oss. Altså Gud gjør det han vil han. Og vi har ikke noe rett til å hverken anklage eller til å kreve noe svar fra han. Han er suveren. Hans vei, hans plan blir fullført helt uavhengig av om vi liker det eller ikke. Altså om vi mener det burde vært annerledes, så er det Gud gjør som han vil. Han er suveren. Og da er spørsmålet, vil vi være med på hans plan, eller vil vi ikke? Det er jo det handler om. Til tross for at jødenes rolle var å bringe Kristus, Messias, altså Kristus er jo bare en gresk oversettelse av det hebraiske ordet Messias. Det er ikke etternavnet til Jesus. Det er en titel. Så Messias og Kristus er bare 2 forskjellige språk. De fikk sin oppgave da, med å bringe fram Messias, men til tross for det, så sa de jo nei, når han kom. Ikke sant? Han kom til sine egne, men hans egne tok ikke imot han, står det i Johannes 1. Han kom til sine egne, Gud visste jo det på forhånd. Gud som er allvitende ble ikke overrasket, og så tenkte han, oi, de ville ikke ha besøk likevel. Det var ikke sånn. Det kom ikke opp som noen overraskelse på Gud det. Så når det jødiske folk som folk da, avviste Messias, så brukte jo Gud det som en anledning til å bringe evangeliet videre til også andre folkegrupper, sånn at også hedningene skulle få del i evangeliet og frelsen som er gjennom Jesus Kristus. Og når fylden av hedningene, står det om i Hebreerbrevet 11:25, når fylden av hedningene er kommet inn, da vil forherdelsen blant det jødiske folket opphøre.
Og det står om at de skal bli frelst på en dag. Det står det. I Bibelen så er det også noen åndelige lover. Vi skal vise ære og respekt for de som Gud har utvalgt til forskjellige tjenester og kalt. Vi skal vise Olav respekt fordi at han har den rollen han har i menigheten. Ikke sant? Det er et kall. Vi tror at de som er innsatt i viktige tjenester i Guds rike, de skal også vises ære og respekt. Sånn er det. Men det kan jo hende at han tar feil av og til. Da må det korrigere han, ikke sant? Vi er ikke fullkomne, hverken som predikanter eller forstandere eller menighetsledere. Men vi skal vise respekt. Det er viktig. Og Gud sier jo da at vi skal, at den som velsigner Israel, også skal bli velsignet, og vi viser også det folket respekt og ære, fordi de er utvalgt til den rollen som de har. Men så sto det jo noe mer der i 1. Mosebok 12.3, for det sto jo noe som gjør det hele veldig mye mer alvorlig. For det sto at den som forbanner Israel, skal også jeg forbanne, ikke sant? Da blir det jo ganske mye mer alvorlig. Det er mye gildere å snakke om velsignelsen vi kan få enn forbannelsen. Men det står jo det da. Og det å forbanne er jo et veldig sterkt ord, i alle fall er det det i mitt vokabular. Jeg sier aldri at jeg ble forbanna, for eksempel. Det er jo noen som sier det. Det sier jeg aldri. For da må det jo være noen som har forbanna deg, da, hvis du er blitt forbanna. Ikke sant? Jeg har ikke den måten å prate på. Og de fleste av oss vil si at det er alvor å forbanne noen. Så vi vil vel si det at vi forbanner ingen. Vi forbanner de vi ikke liker. For det er vel kanskje en og annen du ikke liker. Du skulle ikke ha tenkt sånn, men du tenker sånn likevel av og til. At det er ikke alle du liker like godt. Nå ser det ut som et spørsmålstegn. Snakker jeg om noe som dere ikke vet noen ting om? Men i alle fall, vi forbanner heller ikke Israel, vil mange si. Men det å tale ondt om noen, det å tale ondt om Israel, det ligger snublende nært, det å forbanne. Og da er det mange som uttaler seg om Israel på bakgrunn av det de har hørt. På bakgrunn av det media sier, på bakgrunn av det de har lest og hørt. Og det er jo ikke alltid det er riktig. Det er veldig ofte halvsannheter som presenteres som helsannheter, og da blir det usannheter. Men vi skal ikke uttale oss på grunnlag av media. Vi skal uttale oss på grunnlag av Guds ord. Er dere enige? Dere kan godt nikke hvis dere er enige. Vi skal ikke uttale oss på grunn av det ryktet som går. Vi skal uttale oss på grunn av Guds ord. Og det er det som teller. Vi henger oss ikke på den omtalen av Guds folk, for vi er kalt til å velsigne. Vi er kalt til å velsigne, og det betyr ikke at vi behøver å være enige med den israelske regjeringen i alt de måtte si og mene. Det er noen Israels venner som er der også. Der er ikke jeg. For det er nemlig et demokrati i dette landet, nede i Midtøsten der. Og i det ene øyeblikket så er det da en Arbeiderpartiregjering, og i neste øyeblikk så kan det være en Høyre-regjering, og de har jo sine politiske saker, og de vedtar ting og tang. Og hvis jeg skal være enig alltid, så vil jeg jo være, det vil jo være et veldig spektakel inni meg da, alt ettersom hvilken regjering det er. Men jeg er ikke kalt til å velsigne enhver beslutning som den israelske regjering foretar seg. Jeg er kalt til å velsigne det jødiske folk og landet Israel. Det er jeg kalt til. Jeg er ikke alltid enig med de som bestyrer i Norge heller. Men jeg forbanner de ikke. Taler ikke ondt om de. Vi ber for de. For Bibelen sier at vi skal gjøre det. Og så er det noen partier som trenger mer forbønn enn andre. Vi skal ikke komme inn på dette nå. Jeg skjønte det var en politiker her. Men i alle fall, en kan tenke sånn. Men poenget er at vi velsigner Israel, og det handler ikke om politikk, men det handler om folket, om landet. For det er ikke alle beslutninger som en behøver å være enig i.
Og så er det jo noen kristne. Hvor lenge har jeg holdt på? En halvtime, du verden. Da har jeg et kvarter til på meg. Det er noen kristne som da tenker at jødene ikke lenger er Guds utvalgte folk. De mener at Gud ikke står ved den utvelgelsen av jødene, men at den pakt som Gud inngikk med Abraham og det jødiske folket, den er nå overført til de kristne, til de som tror på Jesus. De Jesus-troende er i dag Guds folk, mener noen. Og det er jo det som kalles erstatningsteologi, at de kristne har erstattet jødenes rolle i Guds plan. Og da har jeg jo tidligere nevnt Abraham, som er stamfar til jødene, og gjennom han og hans etterkommere, så er det altså det utvalgte folk, og vi skal lese 1. Mosebok 17, vers 7 og 8. Jeg skal opprette min pakt mellom meg og deg, og din ett etter deg, og alle de slektsledd som kommer. Den skal være en evig pakt, og jeg skal være Gud for deg, og din ett etter deg. Jeg skal gi deg og din ett etter deg det landet hvor du bor som fremmed, hele Kanans land, til evig eiendom. Jeg skal være Gud for dem. Fikk du med det? Det er ikke noe tvil for den som leser Guds ord, at pakten som Gud opprettet med Abraham, den gjelder ikke bare Abraham, den gjelder alle hans etterkommere, altså slekta og etta etter Abraham gjennom Isak. Og den inkluderer da dagens jøder. Landet er også en del av den pakten, når vi leste det vi leste her. Landet er også en del av den pakten som Gud inngikk med Abraham. Det betyr at du kan ikke uten videre skille mellom jødene som Guds folk og Israel som Guds land. Deres land ifølge pakten. Gud har gitt dette landet til sitt folk som en del av en pakt, og ikke bare en pakt, men en evig pakt, sto det. Og hvis den pakten nå ble opphevd da, etter et par tusen år, og når Jesus kom og de troende overtok og så videre, da er den ikke evig. Og hva betyr det da når det står din evige frelse? Hva betyr det da? Hvis Gud ikke mente evig når han sa evig om pakten han inngikk med Abraham, kan han da mene evig når han snakket om en evig frelse for oss? Er han ikke helt på plass? Skifter han mening når det har gått noen år? Abraham var jo lydig mot Gud. Han dro ut fra det som i dag er Irak, Ur i Kaldea. Og Gud ledde han til landet. Etter at jødene hadde vært i fangenskap i Egypt, så var det jo Gud som ledde jødene tilbake igjen til det samme landet som de hadde forlatt. Etter at jødene var bortført til Babylon, så var det Gud som førte de tilbake til det samme landet som de hadde forlatt eller blitt tvungen vekk ifra. Og så tror vi at det var Gud som førte folket tilbake i 1948 og rundt der. Før og etter, for så vidt. For det var noen som begynte å flytte til Israel før, og så kom det mengder etter. Men så ser det samtidig ut for at Abraham så noe mer. Han så noe mer enn at han hadde fått bare Kanaan som et land. Og i Hebreerbrevet så står det i kapittel 11, vers 8-10. Ved tro var Abraham lydig da han ble kalt til å dra ut til det stedet som han skulle få som arv. Og han dro ut uten å vite hvor han kom. Ved tro bodde han i løfteslandet som et fremmed land. Han bodde i et telt sammen med Isak og Jakob, som var medarvinger med ham til det samme løftet. For han ventet på staden, den som har grunnvollene, den stad som har Gud som bygningsmann og skaper. Og da tenker jeg det siste verset her, det handler om noe mer. Her har Abraham sett noe mer, den staden som har Gud som bygningsmann og skaper. Da tenker jeg på den evige stad, ikke sant? På himmelen.
det som ligger foran. Han visste altså at det kallet og den tjenesten som han og hans ett skulle ha, det handlet også om noe mer enn Kanaan. Det handlet om det evige rike, det som lå lengre fremme. Det symboliserte, altså vandringen til det landet som ligger der, den er symbolisert med vandringen fra Ur i Kaldea til Kanaan, eller fra Egypt og til løfteslandet igjen. Den vandringen der symboliserer også det landet som vi er på vei mot. Det er noe mer enn bare et fysisk land. Og etter at landet ble gitt til jødene i 1948, eller ble etablert i 1948, så har vi jo sett en innvandring av mennesker fra alle verdens hjørner. Alle verdens land og riker, så kommer det jo jøder til Israel. Også et bilde på det landet som en gang vi kommer til, som også skal ha mennesker fra alle verdens land og riker. Alle tunger skal stå foran tronen en dag. Pakten med Abraham er også en evig pakt. Det er en fysisk pakt for land og folk, men det er også et bilde på noe mer. Og Herren omtaler de som mitt folk. Han sier i 2. Mosebok 6-7, «Jeg tar dere til mitt eget folk, og jeg skal være deres Gud.» Dersom de har rett, de som sier at pakten med Abraham og hans etterkommere er opphevd, og at jødene derfor ikke lenger er Guds utvalgte folk, hvis de har rett, så innebærer det at Gud ikke er til å stole på. Ganske enkelt. For Gud lovte at det skulle være en evig pakt. En pakt som oppheves etter 2000 år er ikke evig. Og det er heller ikke sånn at jødene fikk være Guds folk hvis de gjorde bestemte ting. Dette er ikke en pakt eller en avtale med liten skrift, at hvis dere gjør sånn og sånn, så skal dere få være mitt folk. Eller hvis dere gjør sånn og sånn, så får dere ikke lov til å være mitt folk lenger. Det står ikke det. Står ikke det i Bibelen. Vi ser at de brøt avtalen igjen og igjen, men likevel er de Guds utvalgte folk. Og det er for så vidt en trøst for deg og meg det. For det hender vel at en og annen i Øygarden også har gjort noe i strid med det de vet Gud har sagt. Men Gud er trofast om vi er troløse, sier Skriften. Så det er Gud som griper inn i historien. Han oppretter en evig avtale, en evig pakt med en mann og et folk. De får være hans folk til tross for at de bryter hans bud, til tross for at de er ulydige, til tross for at de til og med dyrker avguder, så er de hans folk. Han er deres Gud, sier han. Gud har sagt det, og han holder det. Han holder det han har lovt. Og Gud oppfyller alle sine løfter. Jesus omtaler også jødene som sine brødre i Matteus 25. Og Jesus ble jo født inn i folket som en jøde, men så er det andre som føres inn i dette folket ved tro, sier Skriften. Romerbrevet 11 sier at hedningene, altså de som ikke er jøder, så hvis ikke du er jøde, så er du en hedning. Vi har i moderne tid brukt det ordet litt annerledes, men hvis ikke du er jøde, så er du altså en hedning og tilhører et hedningefolk. Han viser i Romerbrevet 11, så viser han hvordan han bruker det bildet med oliventreet og sier at vi blir poda inn. Oliventreet er jødene, Guds utvalgte folk. Og så blir vi poda inn på det treet ved tro. Sånn at vi tar ikke jødenes plass, de skyves ikke bort, men vi blir en del av det samme treet. Vi blir en del av det samme folket. Og det betyr at hvis jeg taler ondt om Israel, så taler jeg ondt om mitt eget folk. Vi er blitt en del av Israels løfter. Abrahams løfter, sier Guds ord, det har vi fått del i ved tro. Hebreerbrevet snakker om det. Så den her tidligere Ku Klux Klan-karen, han fikk et nytt forhold til jødene, fordi han ble en del av det samme folk.
Han fikk et nytt forhold til jødene, fordi frelsen kommer fra jødene, og fordi frelseren kommer fra jødene. Og vi får et nytt folk, men vi får et nytt forhold til landet, fordi Gud har gitt det til sitt folk. Det betyr ikke at jeg har noe sånn formell rett til Israel, for det er det jødene som har. Men vi har blitt en del av det samme folk. Vi har fått et nytt forhold til landet, fordi det vil jo også være sentrum for det som Gud kommer til å gjøre i endetida. Står litt om det i den ene boka der. Og vi får et nytt forhold til landet, fordi Gud bruker det som et symbol og et bilde på det landet som vi en gang skal til. Så som troende så har vi altså blitt en del av Guds folk. Du fortrenger det ikke. Jeg sier det en gang til, jeg er klar over jeg har sagt det to ganger før. Vi fortrenger ikke jødene og tar ikke deres plass, men vi blir en del av det samme folk ved tro, sier Guds ord. Som Guds folk så vil også vi da være til velsignelse for andre gjennom det kall som ligger på oss. Vi skal også være til velsignelse for alle slekter på jorden. Og vi tror vi er det, gjennom den tjenesten vi har som troende. Amen så langt. Jeg tror jeg er sånn omtrent.